Hvor går grensen for hva som akseptabelt for muslimer? Det greit? Og greit med ytringer som Max har kommet med, at Mohammed en pedofil voldtektsmann? Altså, jeg vil forsvare, det en veldig dypt krenkende ytring for meg, fordi Mohammed noe av det viktigste for meg. Men jeg vil forsvare din rett til å si det, og jeg vil begrunne hvorfor. Fordi jeg mener at den ytringsfriheten som gir deg rett til å legge frem krenkende ytringer, det den samme rettigheten som gir meg rett til å praktisere min tro. Mener du virkelig det? Fordi muslimske talspersoner som deg selv blir ofte anklaget for å tale med to tunger. At dette sier du på TV, men hva som skjer når vi av lufta, det en annen holdning som kommer frem i moskeen. Jo, men jo, det kan du si at vi blir beskyldt for, men jeg mener at den delen av ytringsfriheten som består av krenkende ytringer, en del av islam, for profeten opplevde langt mer uverdige angrep om seg selv, og det svarte han med kjærlighet, og det skal vi muslimer gjøre. Og så har vi en oppdragelsesoppgave blant våre egne, for ytringsfrihet og demokratiske verdier ikke noe muslimer i verden oppvokst med, fordi man har levd i diktaturer og demokratiske samfunn i mange år. Og det tror jeg det jeg og Bush ganske enige om, det med at islam trenger å bli kritisert. Vi muslimer trenger det. Hvis ikke så utvikler ikke det muslimske samfunnet seg. Vi kommer jo ikke i gang med den her diskusjonen om de store problemene som med de over 250 000 muslimene som i Norge. Men det, vi kommer jo ikke i gang med den debatten. Det fordi du ikke ønsker å møte oss. Vi prøver å reise den debatten, så blir vi avspist med at nei, nå må dere slutte å krenke profeten og så videre. Ja, men, og så for eksempel dette her med at... Ja, vi har gitt deg rett til å krenke profeten, vi.